I hessar loven det jo talan om å syestidla tjonarleie vi skrasset parallell. Og det at teka nekk fra en så større fjöld fyrir at gjeva en minoritetsbalt som nerver. Og det kan ikke være rett. Bare personer kunne være gauer vi kunne annan, og han sier om det samme kyn, eller det ikke samme kyn. Det ikke tenker vi for tog. Men tann ertrottar med i seg selv, som ligger med tvei av samme kyn, ikke kærløk. Du definerer ikke kærløkken på den måten. Jeg har hvordan vi lykkes for elskere som i fyrstid til meg, alt de hinkjent og har vært ut av boken, jeg har lyst om alt de som jeg kjenner, som har vært for elskere. Jeg vil lykkes for elskere som de. I råkning hvis du kjente okkom, så har du kanskje sagt at Sindre Ørvisen. Hava ta viding for samkynd og hvis det finnes. Jeg har høyast alt liv og i nødvendig alt år. Jeg kjenner ikke så samkynd. Helt ærlig talt. Det så avmarska så det og hvis det så får det sannelig fri. Det ønsken årsøk at gjøre særlige karmar og gjøre dem øyre merker. Det ikke nettopp det som har vi først, at folk har forbrått ikke mot kornøren, at nøkker har haft makt til at undertrykke andre sier, så skulle tid livet tykker lov, og hvis det ikke gjør det, så ja, det imenske måter at avstraffe folk på. Da landstyr under 1905 spør danska løkmaleri om at dagføre familielovgavene og i samsvære vidt av dansko, leie til løkmalerannen egnet vi at parsteren om skraset samløy skulle tekast bort til ror. Hva helt du om at samkjønn skulle ha lov til at skraset seg i parle? Nei, det var mest. Jeg hadde ikke rett, det hadde ikke. Det er ikke dårlig. Er du ikke skulle ha lov til det? Nei. Hvor? Oi, det er ansvarslig. Nei, bestemt ikke. Bestemt ikke. Hvor? Det er alt sømsikt. Men det er for kjærestad. Det er rett. Ikke et bøypene. Så er det rett. Er det noen måte samkjønn som helst? Det er. Men kjenner du noen samkjønn da? Nei. Har du haft noen måte kjent det? Nei, det er helst bøyfru. Nei. Jeg skal avduga et landarmal fyrir der. Kyrkjan fotla syndaren. LGBT, Felaget for samkynd, hinskjend og transpersoner, vil hava tjonabandslovna brøyta såleis at folk av samme kine kunne genga saman i tjonale. Sambarsbratna Lisberg innskjer at hei LGBT Føroyar ikke nekka serlov til hei, og det ikke nutslov om skrasett perla som skal smøyast. Det bare tjonabandsloven som skal derførast. Men det vi at kunne trykja tankærlegan som man hører i fyrkvernøren. Så vi utrykja tankærlegan, men vi får ikke festarna på papur eller vad som man ska säga. Liksom tids sti bant åren gifta om. Du finns det ring, inte det? Jo, det har jag. Trolova? Trolova. Så det är väl. Så nu kommer vi inte gifta oss i Føroyum än. Vi har nog varit här ända för framtiden. Men jag har alltid vi valt att täcka till stiga för att innan huset att trycka och kärleken. Så vi där går och karriära och jag vill säkra bäj mer och henne att du är självstans med ett som jag vill dela resten av min liv i. Så det är som bolletjocken. Rinkring. Det manglar bara ett par papper som säger det här. Ja. Det som man så väljer att Jerry Hesson för vi man fördömer de homosexuella som också man gör i Føroyum. Det här man kallar det i exil. Man gör det till flyttarfolk. Och det är ett av de ringaste straffen man kan göra mot folk. Att säga, vet du, att du inte välkomna vara i landet någon. Färre krärsam i livet. Håast flere venter seg til arbeidsbølgen vi hosgått om at brøyting og tjonabandslovene kan lokka flere samkjent av vente heim, så vreka i arbeidsbølgen hosgåttet. Hikker du i Føroyar, hikker du etter folkasammansetning, så ser du at nesten alle samkjent og føringene til bygg ved Ærastand, til bygg ved Føroyum, og hikker du særlig etter tilkommende førskong samkjent, og det er folk i 40 år, så så att säga ønsken i Føroyum i det. Og det er et størst problem at et land klinisk rensa for en samfunnsball. Det er ikke rettvist at det ikke kan fremat. Og tog avgjør det nok skjøtt at jeg får bendende snøymater, og heldur enn å brøyta Føroyar, i stedet for Føroyar vil ta med å brøyta. Det er mulig at som heldur at det er kontroversielt, men det snurrer seg om en luttla brøydning, men hon øyla tutninga mykje fyrir til nekvo samkjend og tar avværende at hon vil gjøre, så det er øyla grunnleggjande brøydning. Og det kostar ikke, og det bæra for å gjøre Føroyar være bedre og rymligere samfella. Vi fløyre sloven av folk.
Tog vi der borgare i landet, vi betaler skatt som alle borgare, og vi vil finne hava at borgerlige lovene er som kallar for oss. Vi vil ha samme retten til skylder som er borgare. Og vi vil ha sånn det giftast ut som vi elsker, og i oss er det så samme kyn. Til det øste perleie så ønsker vi vel at sykja til den framtid, og ikke minst at sykja med kanskje det, hvis jeg også skulle tenke for det selv. And I can't change, even if I tried, even if I wanted to. And I can't change, even if I tried, even if I wanted to. My love, my love, my love. Gärna giftas vi henne, det alltså hon är han som är att man lever med lysan vi och det har vi vita från första dagen. Och jag vill gärna att det ska vara i Føroyum. Jag vill gärna säga ja i Føroyum. Jeg leika i Harstad i Løtan ta oppskott om å bukka grein 236b og i Barcelona til eisen at fevna om vernt av samkyndum kom til Vitjarar. Førja møvelikar tingi hever, ikkje bæra for å seta hetta mål om refselovna til folkeatkvøve, men alla glujebreidena som hon er. Lad okkur få førja folk at uttala seg, vilja tei hava skrasett perle, vilja tei hava kyrkjelige eller æra vuxle av samkyndum, og vilja tei hava atlegging. Vi skulle hava full jaunrattende vi alla føringar i Føroyum. Og hvis det er definisjonen på en glujebreid, at vi skulle ha som rattende, at det var først for helserattende, så skulle det stå hinne, ja, avgjørst til en glujebreid, vi ekstra glujekrem. Den glujebreiden, altså, jeg alltid hun er positiv, at man kommer vi kjenne at folk er gode kan annan, og det kunne være gode kan annan, selv om det er av samme kyn. I had hesitated on gay marriage, in part because I thought civil unions would be sufficient. And I was sensitive to the fact that for a lot of people, you know, the word marriage was something that evokes very powerful traditions, religious beliefs, and so forth. But I have to tell you that over the course of several years, as I talk to friends and family and neighbors, when I think about members of my own staff who are in incredibly committed monogamous relationships, same-sex relationships, who are raising kids together. At a certain point, I've just concluded that for me personally, it is important for me to go ahead and affirm that I think same-sex couples should be able to get married. Undertøka fekst ikkje løgtingsnån fyrir å brøyta tjonabandslåna og i løyver samkyndum borgarlitt tjonaband. Løgtinget feldi i det oppskåtene som Rigmor Dam og januarflotjenon, Paul Mikkelsen ur Framsøkt og Bjørt Samuelsen ur Tjauvelte letto fram. Vi er og vitjer at kvøtt og 11 ting for 4 og 20 var i måte. Så start fallmale. Det er et opprør mot gode. Og det er man løyv til. Men det skal vi må avheitane føringar si nei. Halt ikkje at Tion, Jens Arena, skulle hava godstjernast og i tingsnum. Halt det til fakta. Stærke boja 20-30 år inntil kyrkjana for manna seg opp og vitje det evne om til rom for okkon litt. Så sier vi nei, vi får ikke boja etter. Lett å få det som vi tar bruk for aller mest, og til det borgerlig retten, det er juridisk dokument, gjør okkon til. Og så må kyrkjan selv teka bardagan innanrystes. Det er det som man gjør det i Danmark, man gjør det i Østlandet. Det er omgående vi er vid, eller LGBT, noen landet som gjør kraft at det er kyrkjana. Det er alltid vi innanrystes fra at biskoper har sagt, vi må fylse vi, lett okkon selv forberede lån. Nei, vi får man løkninga. Nå er første vittjer av tjonabandslåne, det er løkningslån. Vi tar alltid at det ser avgjørende for at nå må det samfunnet at det her var en sånn vittjer, og så tjekk vi at løkningen kommer frem til, og om det så alltså lova det som det har lovat nu han har till lökningsväldet så vart. Så går jag ner med spänt för. Jag skulle leva åt allt det. Du först ska leva åt mig, okej?
Ja, Løgtingi bojar etter at oppskåd om at brøyta tjonabandslåna skal komme after ur nevnd. Hvordan heldet du det kommer at avvarska Føroyar om dette kommer i kjøkkenen? Jag tycker att jag menar ska vara på nära mat. Det är inte. Här kan inte allt inte kvar. Att det är ju alla tojer det bättre att det blir mer allmänt nu till. Jag tror inte så att det är avvarska. Att han folk har vänjat sig som allt annat. As many of you know, one of my daughters is gay, and something that we've lived with for a long time in our family. I think people ought to be free to enter into any kind of union they wish. Vi lever i en så brøytingartøy oppa, ikke bare i hersmalen, men i ødlomalen, at vi darler sin rattan og at verden i ser i heimen. I told the nations of the world that gay rights are human rights, and human rights are gay rights, and that the United States would be a leader in defending those rights. Jeg vet ikke, at det ble normalt alltid at de i kvarsokkene giftast borgere og liva av samme kine. Now, there were some countries that did not want to hear that, but I believe America is at its best when we champion the freedom and dignity of every human being. Nu sier du at du godtaker det. Håper du så eisen at det kommer i kjøkkenen? Ja, det vil jeg håpe. Blev vi och jag kastade någon kabel det är bäst. Hur hjälpte du dessa områden där det kommer i kjøkkenen? Alltså så är det mal jag upprätt, va? Så på det fast liv och vi är, ja. Hur ska du lägga hans tjonaband? Jag kan lova Helga att han vaknar Anna Juli vill inte bröt hans tjonaband. Vi kräver så må rättande, så må lova galda för oss och så må vi för i samhället. But I give a promise to those people who are opposed to this bill right now. I give you a watertight guaranteed promise. The sun will still rise tomorrow. Your teenage daughter will still argue back with you as if she knows everything. Your mortgage will not grow. You will not have skin diseases or rashes or toads in your bed, sir. The world will just carry on. So don't make this into a big deal. This is fantastic for the people it affects, but for the rest of us, life will go on. Jag kan inte, vi tog sövliga i hoa, och vi till människavirus som jag hade att eja att lägga och göra samfälla, vara i måte att göra samkyndum borgerlig jaunrattende. Yes, it's about equality, but it's also about something else, commitment. Conservatives believe in the ties that bind us, that society is stronger when we make vows to each other and we support each other. So I don't support gay marriage in spite of being a conservative. I support gay marriage because I am a conservative. Ja, tack så mycket, Leo. Ja, för några rätt för några sjöar i 8 år då följde jag med samarbetsspel Peter när sitt ensamma några flotche. Det fick inte in för skasset om pärl. Och det var alltså en party, ja, flotchen. Och nu har vi så flott att näka och själva gänge är absolut införde att det skulle ha så mycket rättender. Eisen borgerliga vuxla. Och det är alltid naturligt i en framkomlig samhälle. Vi manglar lycka där att vi kommer om här så gott när som vi vara lycka som ett land. Det är vi. Det är ju ett bara människor som älskar. Today!
Look, I can accept the fact that he's gay, but why does he have to slip a ring on this guy's finger so the whole world will know? Why did you marry George? We loved each other. We wanted to make a lifetime commitment, wanted everybody to know. That's what Doug and Clayton want, too. Everyone wants someone to grow old with, and shouldn't everyone have that chance? Sophia, I think I see what you're getting at. I don't think you do. Blanche, will you marry me?